En bussjåfør kom ned Prinsens gate i Oslo. Han passerte et stoppskilt, men han enset det ikke. Han tok inn til høyre, der var det innkjøring forbudt. Og han passerte en politibil på feil side av veien. Allikevel hadde ikke bussjåføren brutt en eneste trafikkregel. Hvordan lar det seg gjøre?